får vi en hund som kommer og søker, som markerer i det området vi ser skygger i gulvet. Og da er vi helt sikre på at her er det noe. Ja, skru her, ja. Det var møkket det før den skulle komme. Ja, det ser ut som det lobbet der lenge, altså. Mm, det støvet og... Ja, det det. Nå skal vi se. Kommer leikestovet. Her, ja. Her har vi godstakene. Få bort luka, så ser vi handlenett, som da vi antar er når han skal levere narkotikaen videre, så skal han bruke de handlenetta da. Og da ligger jo pakkene bare på rekke og rad inne i gulvet. Det tror jeg kanskje det enda er rekket helt fram da. Og bare jeg sliter litt med å få taket. Det er ikke tydelig om hva det er for noe. Ja. Da kommer det lukt av hasj. Fine pakker da. Totalt ender beslaget med 48 kilo hasj, med en gateverdi på om lag 2,5 millioner kroner. Jeg blir jo glad når jeg gjør sånne beslag. Det er jo å ta med seg den følelsen videre da, når en jobber på... Det er bare å stoppe riktig bil.